Velkommen til oss her i Bispegården i Akersveien i Oslo. Jeg sitter her i dag sammen med Sigurd Hareide i sofaen. Og det en spesiell anledning til det, Sigurd. Fortell. Ja, jeg skal bli ordinert til diakon på førstkommende lørdag. Såkalt permanent diakon. Ja. Det betyr at jeg skal forbli diakon. Prestestudentene blir jo også diakoner før de blir ordinert til prester. Men, og dette skal altså skje i St. Olav domkirke på lørdag. Ja. Klokka? Klokken 11. Det biskop Bernt Eidsvig som skal ordinere. Og det skjer i rammen av en høytidlig messe. Det er jo høytiden for St. Johannes døperens fødsel på lørdag. Så det er jo en stor fest. Ja. Ja. Er det noen grunn til at dere har valgt akkurat den datoen? Det er en fest jeg setter pris på. Altså det er jo, jeg kan si at Sankthans aften har jo levd som en katolsk, hva skal jeg si, levning i norsk kultur helt inntil våre dager. I min oppvekst på Sørlandet så var det en stor kveld ut med båt og brenne bål og sånne ting. Og så flyttet vi til Vestfold da, i voksen alder, og da vi kom til Vestfold så var faktisk Sankthansdagen fridag i barnehagen. Oi, ja. Så i Vestfold så holdt man lenge på det som fridag. Altså, den ble jo egentlig avskaffet som offentlig høytidsdag i Danmark-Norge i 1770. Ja. Men fortsatt så var det fridag i Vestfold. Ja. Så jeg synes det er en flott dag. Døperen Johannes er jo også for så vidt en fin figur for en kommende diakon. Han er liksom røsten som roper i ødemarken. Han forkynner at Kristus skal komme. Ja. Tenker at det er inspirerende også for meg som diakon. Ja. Ja, flott. Skal ikke peke på meg selv, men jeg skal peke på Kristus. Ja. Men du nevnte Sørlandet. Ja. Jeg hører jo dialekten din. Ja. Den kommer fra Sørlandet, rett og slett. Ja, jeg er født i Molde. Du er født i Molde. Men jeg vokste opp i Mandal, Norges sydligste by. Ja. Så det er vel der jeg har skarreven fra og sånn. Ja. Fortell, hvem er du, Sigurd? Hvem er jeg? Jeg har vokst opp i Mandal da, ja. I en familie hvor vi var fire søsken. Mine foreldre, vi var lutheranere, aktive i den norske kirken. Mine foreldre tok oss med til kirken. Jeg har vokst opp liksom med en kirkelig lutherdom. Ja. Jeg husker min far leste søndagens evangelium og dagens kollektbønn til søndagsfrokosten. Mm. I ungdomstiden så var jeg aktivt med i den kristne student- og skolelagsbevegelsen. Det var et veldig viktig sted. Jeg fikk lederopplæring og lærte mye bra der. Ja. Og det var nok også der tanken om en tjeneste for kirken, ja, da i første omgang da den lutherske, kom. Og så ja, og så etter hvert så studerte jeg teologi og gifta meg og fikk barn, og vi ble katolikker, og så, ja. Det er en lang historie, det er mange linjer, ja. Så nå er jeg her, ja. Klar til tjeneste. Og du gifte deg med Tonje, ja. Og dere har fire barn. Vi har fire barn, ja. Og jeg vet at dere konverterte mens dere bodde i Bodø. Stemmer det, ja. Det var jo en lang prosess. Jeg var en del som teologistudent, så var jeg med i sånn høykirkelig miljø i den norske kirke, hvor ganske mange etter hvert konverterte. Ja. Og det gjorde vi også til slutt, og vi gjorde det i Bodø, og vi gjorde det sammen, og for oss var det viktig det å kunne møte en konkret lokal menighet, og bli kjent med den, vokse inn der og finne vår plass som katolikker. Og det har vi ikke angret på et sekund. Nei. Hvordan var det å konvertere i en forholdsvis liten menighet som Bodø, med fire små barn? Ja, vi hadde ikke fire barn da hadde vi bare to. Ja, nei. Ja. Så, men nei, det var fint. Det var jo en menighet hvor folk bidro med det de hadde å bidra med på forskjellig vis, slik som det er i våre katolske menigheter. Og det appellerte til oss. Og det å møte dette konkrete katolske troslivet,
det og engasjementet det var viktig for å liksom finne en felles vei inn I den katolske kirke. Ja. Mm. Og du sier at du som ungdom hadde en høykirkelig bakgrunn, og jeg vet at pater Arnfinn har han betydde mye for deg og din vei. Ja, han møtte jeg ganske tidlig I studietiden. Og ja, så langt tilbake som I 1994 så var jeg I praksis hos denne... Han ja. Var jo da prost, luthersk prost I den norske kirke. Mange kjenner jo han som dominikanerpater. Mm. Han døde jo for 11 år siden. Ja. Er det ikke? Ja. Mm. Omtrent, ja. Så jeg husker jeg kom til denne... Jeg hadde jo selv... bevisst valgt å være hos han, fordi jeg visste at her kunne jeg lære noe viktig. Mm. Men jeg husker det gjorde inntrykk da jeg kom på kontoret til den lutherske prosten, og han hadde bildet av pave Johannes Paul på skrivebordet. Så, og vi hadde mange fine samtaler om kirken og om tjenesten da. Ja. Ja. Og han var som min fadder da jeg ble opptatt I kirken. Ja, så fint. Du studerte teologi. Mhm. Og etter hvert så flyttet dere til Tønsberg. Ja. Ja. Du liturgiker. Det vil si at du fryktelig glad I liturgi. Mm. Og du en fagperson I en liturgi. Fortell litt, hva det du har studert, og hva jobber du med? Ja, altså allerede... Altså, noe av dette... høykirkelige engasjementet da I studietiden var jo et engasjement hvor vi var veldig glad I gudstjenesten og ville feire den på en ja, mest mulig katolsk måte og selv så var jeg også ganske fascinert av ortodox liturgi jeg skrev en oppgave om en ortodox teolog blant annet ja. Så, men hva det som fascinerer med liturgien? Nei, altså sånn Helt enkelt sagt så det jo på en måte dette at liturgien gir oss en forsmak allerede nå av de himmelske ting. Ja. Himmel på jorda. En forsmak på Guds rike allerede her og nå. Det tenker jeg et kjempeviktig aspekt. Mm. Og at det noe, også noe å leve på som kristen I hverdagen. Mm. Derfor også søndagsmessen så viktig for oss katolikker. Ja. Mm. Og så har du jobbet, og jobber fremdeles på høyskolen. Mm. Fortell. Ja, jeg har jobbet med forskjellige høyskoler og universiteter siden år 2000, og hovedsakelig jobbet med lærerutdanning, mm. med grunnskolelærerutdanning og barnehagelærerutdanning. Ja. Og det I religionsfaget, religion og etikk, eller KRLE, eller hva det nå heter til enhver tid, mm. Og det dreier seg jo om å utruste lærere, grunnskolelærere og kommende barnehagelærere til å være, gi undervisning I KRLE-faget. Men også til å håndtere den flerreligiøse og flerkulturelle virkeligheten som preger Norge I dag. Yeah. Og det synes jeg har vært veldig, veldig spennende og lærerikt å være I den lærerutdanningen. Nå jobber jeg ved Universitetet I Sørøst-Norge. Og samtidig så når man underviser I den rammen, så stiller man seg på en måte utenfor alle religionene, inkludert egen religion. Sånn må det I grunnen være I et moderne, sekulært samfunn I offentlige institusjoner. Sånn det I alle fall. Ja. Så Som diakon vil jeg jo få en mer innenfra, et mer innenfra perspektiv. En mer kirkelig rolle. Ja, mer kirkelig oppdrag da. Ja. Ja. Men så det jo sånn, du har jo flere kirkelige oppdrag for så vidt, for du har jo virkelig bidratt I tjeneste til menigheten I Tønsberg I veldig, veldig mange år, både du og familien. Mm. Men du har jo også et offisielt kirkelig oppdrag ved at du sekretær I liturgikommisjonen. Ja. Fortell om, veldig kort om det oppdraget. Ja, det veldig spennende. Jeg har vært med I liturgikommisjonen helt siden 2010, da den ble opprettet. Det jo en kommisjon som nasjonal på vegne av de tre bispedømmene, Tromsø, Trondheim og Oslo. Og så har jeg vært sekretær da, de siste årene.
Og nå gjør jeg det halve tiden min, halve arbeidstiden min, og så er jeg halve arbeidstiden ved Universitetet i Sørøst-Norge, hvor jeg driver med forskning og undervisning. Ja. Så ja, helt sånn grunnleggende sett, så det vi gjør i liturgikommisjonen jo at vi oversetter og tilrettelegger de liturgiske bøkene på norsk, og de kommer jo på latin. Og man skulle kanskje tro at alt dette var gjort for lenge siden, men det er det ikke, ikke i sin helhet. Og dessuten så kommer det nye versjoner, det kommer nye helgener, ja, det er mye å ta tak i, men det er veldig spennende og lærerikt arbeid. Kommisjonen er jo sammensatt av folk med forskjellig bakgrunn som utfyller hverandre, og det synes jeg er kjempespennende å delta i en sånn sammenheng hvor man er avhengig av at alle bidrar. Dere gjør en flott og spennende jobb. Jeg skal ikke si at det vi snakket om nå var utenom prat, men det var i hvert fall kanskje en bakgrunn da, for å snakke litt mer inngående om det du skal bli på lørdag, nemlig diakon. Ja. Og hva er en diakon egentlig, Sigurd? Ja, det er et godt spørsmål. En diakon ordineres til tjeneste. Det er helt sånn grunnleggende. Men hva betyr det? Og det er vanlig å si at diakonen ordineres til tjeneste med liturgien, eller i liturgien, og til tjeneste med forkynnelsen, forkynnelse og katekese, og til tjeneste med neste kjærlighet, men også sjelesorg, administrasjon. Ja. Så det er et ganske sånn vidt spekter av tjeneste. Jeg tror mange som hører diakon i Norge tenker liksom at diakon, det er en spesiell type kristen omsorgstjeneste. Ja. Mm. Men hvis man ser nærmere på hvordan ordet diakonia, det greske ordet, brukes i det nye testamentet, så er det mye bredere forstått. Da er det den tjenesten Kristus har. Han er den fremste tjener. Han er sendt som en tjener for å frelse verden. Det er det første, og så det andre er at apostlene har del i denne tjenesten, og deres etterfølgere har biskopene. Men så trekker de også flere andre inn i denne tjenesten, og ganske tidlig så er diakonene og prestene da blant dem. Og så kan vi også si at alle døpte er jo kalt til tjeneste. Så hva er en diakon? Man kan jo spørre på en annen måte, hva gjør en diakon, ikke sant? Det er ikke så lett å peke på noe som bare diakonen kan gjøre. For mange av de tingene som en diakon gjør, det kan også prestene gjøre i stedet. Hvis ikke de har en diakon, ja, så er det presten som leser evangeliet. Hvis det er en diakon, så er det alltid diakonen som gjør det. Og tilsvarende, mye av det som andre ting som diakonen gjør, det kan også lekfolk gjøre. For eksempel lese forbønnene. I alle fall høytidlige forbønner vil det gjerne være diakonen som leser, men vanligvis i messen så vil det være lekfolket som gjør det. Ja. Så man kan si, ja, det er veldig vanskelig å peke på noe som bare diakonen kan gjøre, men kanskje det også er litt fint. Fordi det sier noe om at vi alle sammen, enten man er lekfolk eller geistlige, så er man kalt til en tjeneste for kirken. Ja. Og diakonen får det som sin spesielle oppgave å synliggjøre det, ja, så å si. Ja. Og diakonen nevnes jo faktisk i det nye testamentet. Ja, de gjør det. Nå er det nok sånn med alle disse embedene, både biskop, prest og diakon, at man kan finne spor av det allerede i det nye testamentet, og så er det en sånn utvikling, sånn at det stabiliserer seg. Men veldig tidlig så snakker man jo da den ordinerte tjenesten til biskop, prest og diakon, ja, hvor man har litt forskjellige oppgaver da. Ja. Den første menighetsdiakonen, som Nytestamentet nevner, er vel Føbe, som nevnes i Romerbrevet 16. Og jeg vet at noen teologer mener at det kapitlet faktisk er et anbefalesesbrev fra Paulus
til menigheten mm. Roma for Føbe. Mm. Og Føbe var kvinne. Mm. Men den katolske kirke har forbeholdt diakonembedet for menn. Mm. Hva er årsaken til det? Det har nok noe med det jeg nettopp sa med den utviklingen fra det nye testamentet til, hva skal jeg si, dette fester seg på 200-300-tallet. 100-tallet, 200-300-tallet. Og at, altså, det har jo vært diskusjoner i nyere tid om hvordan liksom hvilket rom er det for kvinnelige diakoner, for eksempel. Og foreløpig så har man da konkludert med at det ikke er mulig. Men jeg tror nok det vil være en levende dialog i kirken om kvinnelige tjenester, hvordan det kan skje. Jeg tror kanskje at sånn som det er nå, så er biskop, prest og diakon for nært forbundet, knyttet til den ordinerte tjenesten. Ja. Sånn er det nå. Ja, samtalen er der. Absolutt, ja. Absolutt. Du sier at diakon har jo en rolle i messen også, mm. liturgisk. Og du kan forkynne, altså det vil si du kan holde preken. Mm. Som du sier, lese høytidlige forbønner. Mm. Og så er det jo diakon som sier at messen er slutt, ja. Og at vi skal gå i fred. Ja. Noe som, ja, hvis det er en dag man ikke skal sitte og irritere seg litt, så er det kanskje på langfredag. Og da driver diakonen med forbønnene og sier, reis dere, knel, reis dere, knel. Ja. Litt enerverende, ja. Men det har en betydning. Ja, ja da, I både langfredag og andre høytidlige messer så har diakonen den oppgaven da, også hvis det skal være en høytidlig velsignelse, så kan diakonen si at man skal bøye seg og ta imot velsignelsen. Ja. Så han kommer med nærmest med sånne instruksjoner. Ja. Mm-hmm. Og det sier også noe om på en måte tjenesten, at diakonen er litt sånn, ja, mellom alteret og folket. I ortodoks tradisjon så sammenligner man da litt sånn oppbyggelig diakonens tjeneste med englenes tjeneste. Ja. De er liksom budbringere mellom alteret og folket. Ja. Så ja, disse tilropene er jo helt praktiske, knel. Altså man må vite når man skal knele og når man skal reise seg. men man kan jo godt la det være litt sånn uttrykk for noe dypere også. Ja. Og jeg tenker at så som permanent diakon, som en som skal fortsatt ha sitt vanlige yrkesliv og familieliv, ikke minst, og samtidig ha en kirkelig tjeneste, så står man litt sånn mellom alteret og folket om å finne sin plass og sin funksjon. Og disse utropene der også kan uttrykke det da. Ja. Og jeg vet at så vidt jeg vet, er det Henrik von Achen, altså diakonen, mangeårige diakonen i Bergen, som har kalt diakonembedet for å være en brobygger. Og det er vel den samme funksjonen da, som det å være... ikke sant, engel eller brobygger, det blir noe av det samme. Nettopp, ja. Og nå nevnte du dette med permanent diakon. Ja. Så vi har altså to typer diakoner i kirken. Ja. Vi har diakoniet, som da er et ordinert ledd i å kunne bli prest. Mm. Og så har du det permanente diakonatet, som du blir en del av. Er det noe forskjell her? Forskjellen er at det er permanent. Men du tenker utover det. Altså, det var jo noe som det annet Vatikankonsil vedtok på 1960-tallet. Jeg tror det var i 1964. Så vedtok konsilet at diakontjenesten, den skulle reetableres som en permanent tjeneste, ikke bare som en tjeneste på vei til å bli prest. Ja. Det var det ene, og det andre de vedtok var at man også skulle kunne ha gifte, modne menn, det vil si i praksis ble det bestemt etterpå at over 35 år, som også kunne være diakoner. Så det er jo en forskjell at en permanent diakon ofte vil ha to sakramenter da, altså både ordinasjonens sakrament og ekteskapets sakrament. Og jeg synes det er fint å
tenker på at begge de sakramentene i katekismen jo definert som sakramenter til tjeneste for folket. Ja. Det tror vi kanskje... Det, kan være, det et fint perspektiv på begge, ja. Både på ordinasjonen og på ekteskapet, at det en tjeneste for folket. Ja. Og en permanent diakon må prøve å finne den rette balansegangen da, mellom de forskjellige delene av livet. Man jo diakon på heltid, men man også... Ektemann på heltid og far på heltid. Ja. Ja. Så hvis en mann ønsker å bli diakon, ja. Og samtidig gifte seg, ja. Så må han altså være gift før han blir diakon, med mindre han over en viss alder, stemmer det? Uansett. Man kan ikke bli gift etter at man etter du har ordinert diakon. Nei. Også hvis du over 35 i utgangspunktet, så det det som gjelder. Ja. Mm. Så dette involverer jo familien din også. Ja, i høyeste grad. Og siden du nå skal ordinere, så regner jeg med at din kone Tonje på en måte tar litt del i denne prosessen. Absolutt. For det første så må hun jo helt formelt skrive under på et brev til biskopen og si at hun godtar at jeg blir ordinert til diakon. Så jeg har vært hos biskopen i dag og levert både min søknad og hennes brev. Men det klart at vi har jo... Jeg vil jo aldri kunne gå inn i en sånn tjeneste hvis ikke min kone støtter meg. Så det jeg veldig, veldig glad for. Ja. Hva lover du egentlig biskopen? Ja, så jeg lover jo å være diakon livet ut. Jeg lover jo lydighet til han og hans etterfølgere. Jeg skal jo gi også flere andre løfter på lørdag. Jeg lover at jeg skal be tidebønnene for kirken og verden. I praksis så vil det si at man skal be laudes og vesper som diakon. Jeg lover sikkert også flere ting som jeg skal fordype meg i frem til lørdag. Jeg skjønner. Det jo sånn at det permanente diakonatet i Norge var ikke så utbredt. Nei. Før, det ikke mange årene tilbake at det ble en sånn type satsning på dette. Hva årsaken til det? Har vi ikke nok prester? Ikke sant? Ja, da vi liksom tilbake til det som jeg sa, at det så lett å si at alt det diakonen gjør kan egentlig gjøres av andre. Man har ikke diakoner først og fremst fordi man ikke har nok prester. Diakontjenesten har en verdi i seg selv, og ikke minst sånn liturgisk så har det jo alltid vært diakoner i høytidlige messer frem til 1970 til liturgireformen. Så var det jo vanlig at prester utøvet sin funksjon som diakoner i diakonklær i høytidlige messer. Men så i det man åpnet for permanente diakoner så sluttet man med det i stor grad, tror jeg. Og da, paradoksalt nok da, så har det for mange lekfolk blitt sjeldnere at man ser diakoner. Og så har det variert veldig i hvor stor grad ulike bispedømmer har tatt i bruk dette med permanente diakoner. Så det startet vel i Norge på 80-90-tallet. Og så har biskop Eidsvig satsa på det egentlig fra 2007, 2008, 2009. Ja, de første ble ordinert i 2012 og videre fremover. Og det er en kommisjon for det permanente diakonat som forbereder kandidatene. Ja, og hvilke forberedelser er det da? Så det jo forskjellige typer forberedelser. Det klart det man må ha en viss teologisk utdanning. Så som luthersk teolog så har jeg jo en god del av det, men det kan være behov for å komplettere enkelte ting med katolsk teologi, og for eksempel så har jeg selv studert kirkerett. Og så er det jo utdanning i forhold til den konkrete tjenesten man skal gjøre, med dåp eller begravelser, ektevigsel, tjenesten i messen, men også den nestekjærlighetens tjeneste, altså hva
barmhjertighetsgjerninger, det som mange på norsk kaller diakoni da, som også diakonen kan og bør delta i. Men ser man på alt en diakon kan gjøre, så er det jo så mye at den enkelte diakon kan neppe gjøre alt, samtidig som vedkommende er i annen jobb og familiefar og ektemann. Ja. Så det er på en måte litt opp til evner og anlegg og lokale behov, hva man gjør. Så selv så tenker jeg at jeg vil prøve å finne også en sånn hvile i det som er viktig for alle katolikker, nemlig søndagsmessen. Mm. Altså at det er et slags fast punkt da. Og så får vi se på de andre feltene hva som er mulig og ønskelig. Mm. Og jeg regner med at tjenesten din blir først og fremst i hjemmemenigheten din i Tønsberg. Absolutt. Ja. Mm. Førstkommende lørdag altså, så er det en stor ordinasjonsdag. Hva gleder du deg mest til da? Oi. Nei, det, jeg må si det er litt uvirkelig. Det er jo, dette har på en måte vært en lang vei. Mm. Og så samtidig som nå er tiden inne. Mm. Så jeg gleder meg til å være til stede der med biskopen, prestene, diakonene, diakonkommisjonen, familien, min kone, gode venner, folk som ellers kommer og vil være med og feire. Jeg er spent. Altså, det er rart når man har forberedt seg så lenge på noe. Jeg tror det blir sterkt å oppleve alle helgens litanier når jeg skal legge meg ned flat på jorda. Det er sterkt øyeblikk. Og påkalle helgenenes hjelp. Men også når jeg skal gi løftene til biskopen og gjøre den første tjenesten som diakon. Mm. Altså etter at jeg er ordinert, har blitt ikledd diakonens klær, så gjør jeg tjenesten da under eukaristien, under nattverden. Ja. Ja. Mm. Ja. Vi skal snart gå inn for landing, men du sier dette er på lørdag så er det en bekreftelse av en lang vei du har gått. Mm. Er diakonikallet et eget type kall? Det kan godt være at det er. For min del så vil jeg si at jeg først og fremst opplever et kall til å gjøre tjeneste for kirken. Mm. Og at der går det en linje tilbake allerede før jeg var katolikk, da jeg allerede etter videregående dro til Nord-Norge som ettåring i en lokal menighet, som det heter, altså som frivillig avdrev med barne- og ungdomsarbeid, var en slags heltidsarbeider. Mm-hmm. Og så etterpå det så begynte jeg å studere teologi, og så ble jeg jo katolikk etter hvert, og så for min del så dreier det seg mye om å stille seg til disposisjon for kirken, til tjenester, utføre den tjenesten hvis kirken anerkjenner at kirken kan bruke vedkommende da. Ja. Mm. Vi er takknemlige for det, Sigurd, og vi gleder oss til lørdag. Lykke til, og takk for at du ville ha en prat med oss her i dag. Tusen takk, Kristine.